her er jo Tyra. Nettopp ankommet et sted som jeg har tilbrakt ekstremt mye tid i det siste. Det er en hundegård som ligger på Åsmarka, som er eid av en mann som heter Leif Tore og en dame som heter Ida. På en eller annen måte har jeg greid å tvinge meg på denne gjengen her. Og har fått vært her mye og kjørt hundespann, eller bare vært her og klappet hunder. Så i dag skal jeg ta dere med inn i denne hundegården, vise dere litt hva som skjer her, hvorfor jeg elsker dette stedet så mye. Og så skal vi ta med oss 40 av hundene som står bak meg til et sted der det kan slippes løs inni en stor inngjøring. Og det gleder jeg meg veldig til. Hei! Hei, Joke! Kom igjen! Se på dette! Hei, baby! Stedet å slippe løs hundene. Så, men se her. Hei! Hei, Balto! Skal du være med? Vil du være med? Det blir litt kontinuitetsbrudd i denne videoen, for det skjer mye, og jeg har ikke helt kontroll på hva som skal skje når. Så vi måtte plutselig dra fra den hundegården jeg egentlig skulle vise dere, og nå er vi da på et sted som ikke husker helt hva det heter, der man kan slippe hundene sine. Og vi har med oss 41 hunder med Tyra, som vi nå skal slippe løs på dette svære inngjæret jordet. Skaugom heter stedet, og det er for alle mulige folk, så her kan vanlige folk dra og slippe hundene sine. Oi! Spansi. Da er vi ferdig, og da setter vi kursen mot en lavvo og skal spise litt. Veldig fascinerende at man kan slippe 42 hunder, og at de faktisk ikke slåss eller gjør noen ting som helst. Så dette var veldig vellykka. Nå sitter jeg inne i og klar til å komme hjem til hundegården sin. Hvem er det som er ditt med kokken, eller er det en servicepann? Tusen takk for mat. Veldig koselig. Ha det bra! Da er vi tilbake. Se på dette stedet her. Helt seriøst. Wow. Så nå skal hundene få mat, og så skal jeg sette kursen hjemover. Kosa meg sånn her. Se på disse hundene. Hei! Hei! Hei, lille bomse! Åh, oi, så hei! Hei! Åh, så koselig! Ok, her er måten man fôrer 130 hunder. Da har man en minilast der. Så putter man tørrfôr oppi her. Så får de en sånn her
klump som är då både kalkun, lax, oxe. Nå er det, disse der er jo på den størrelsen at de får en sånn en. Og så har jeg noen som har litt annen forbrenning eller er større. Da får du to sånne og så mer tørrfor. Ja. Her er det for valper. Da må vi nede der. Du må få jo en sånn hver seg. Så får de godt med tørrfor. Og det er, dette er kjempefint valper. Jeg har aldri hatt valper som har vært så fine i magen noen gang. Da må jeg få det tørrfor. Nå skal jeg snart dra hjem, men jeg skal vise dere min favoritthund i den gamle gården. Nøtdoser. Den største og gode bamsesentdoser. Når denne hunden skal omplasseres, fordi han er blitt for gammel til å være i et hundespann, da skal du være min! Ha ha ha!